Du prøvde å lure unna det. Gratulerer så mye, Kristine. Hvordan oppleves det her I dag? Tusen takk. Nei, jeg synes det var helt greit. Jeg gikk litt bedre utover dagen, så ja. Hva betyr det for deg å kjenne den utviklingen etter hvert der? Nei, det var jo deilig at den kom litt utover da, så... Men jeg tror jeg må noen hakk opp til neste helg for å være helt der oppe. Du har jo holdt deg på Konnerud I lang tid. Forklar litt om hvorfor du har vært å holde den lave profilen gjennom høsten og sånn. Nei, altså... Nei, vi har hatt fokus på trening og liv ellers, så det har ikke sett så mye grunn til å ha med dere overalt. Kristine Santafas Skistad var en fin start på årets langrennssesong, men det skapte forvirring etter løpet. Det var store forventninger til Skistad I forkant. Hun vant alle de fire verdenscuprennene I sprint etter VM I mars. Men I den nasjonale åpningen på Beitostølen måtte hun se seg slått I sprintkvalifiseringen av Gulbrandsen. Etter å ha kjempet med Gulbrandsen og Lotta Udnes Weng, 27, opp den siste bakken, var Skistad sterkest. Weng ble nummer to I mål, men ble senere diskvalifisert for skøyting inn mot oppløpet.